Og nå skal det også sies da, det må jeg bare passe på å få sagt også, at jeg er kun medlem i FRP. Medlem som en erfaringskonsulent med mine erfaringer, sånn at jeg uttaler meg ikke politisk i denne podcasten her, bare så det er sagt, det vil jeg gjerne ha på det rene, sånn at det, men... Ja, det må jeg understreke, og det mine personlige meninger. Ja, så vidt det blir... Ja, så det her rent personlig, men at vi har... Vi synser om de politiske tingene og enigheter og uenigheter vi har, da. Så det er rent personlig plan denne podcasten her er på, bare så det er sagt. Ja. Ja. Det er vart i dag, så Kine sitter og svetter litt her, selv om vi har aircondition på. Ja. Men for å innlede litt kort da, om hvordan jeg fant deg, Tommy, ja. Så kom jeg over noe som, eller gruppe, eller side, vil jeg vel si, på Facebook, som heter Legaliser Cannabis i Norge. Ja. Og de som kjenner historien min vet jo at jeg tidligere rusavhengig, og at jeg har hatt en reise... over et helt liv med mine erfaringer med rus. Hvorpå så jeg da begynte å engasjere meg litt med podcasten her for å få fram de historier da, som kan forebygge rusbruk og gi bedre rushjelp da, til de som sliter. Ja. Og på den reisen der så har jeg oppdaget at det en del humper i vegen som vanskelig å stå til som tidligere rusavhengig, for jeg føler jo at selv om jeg har en historie jeg vet kan hjelpe mange, så meningen min allikevel en i gåsøgne narkoman sin, hvis du skjønner jeg mener. Jeg føler at det blir litt sånn uglesett da, for at han her, han vil legalisere alt, han vil ha alt på butikken, slik at den kan gå og forsyne seg i hylla. Men, ja, men da må høre på folk med erfaring, det er viktig det. Ja, jeg synes jo det. Ja. Men så den podcasten her har jo blitt, har tatt en retning da, hvor vi på en måte ønsker at alle skal få lov til å uttale seg om sine erfaringer og meninger da, uten at det skal legge noen demper på henne vi skal igjen. Og jeg kjenner jo det ikke så godt, så jeg tenker at du skal få lov til å presentere deg litt selv, og din erfaring fra livet, vegen inn i det å ønske å legalisere cannabis i Norge, da, og hvorfor du har havnet på en måte på, ja, her vi er nå. Ja, ja da, hva skal jeg si? Jeg har en normal, fin oppvekst, godt hjem og god familie. Og har vært veldig restriktiv til det som går i kategorien narkotika. Så å si gjennom hele oppvaksen. Det var ikke før rundt 2010, da prøvde jeg cannabis for første gang. Mm. Og da vil jeg si at da følte jeg meg skikkelig lurt og veldig forbannet. Ok. Ja, det gjorde jeg, ja. Da lurte jeg på hvorfor i all verden det her var, hvorfor det ikke er lov. Ikke sant? Altså, det skjønte jeg ingenting av, altså. Og da røyket jeg litt sånn sporadisk. Mm. Det gjorde jeg, og begynte jo å sette meg mer inn i det, og lese meg på kunnskapen som forelå. Og da var tidlig i 2011 startet jeg legalisere cannabis i Norge. Og da var det ikke så bred kunnskap om ta i Norge. Det var fortsatt veldig stigmatisert og ikke noe som folk snakket høyt om. Og da tenkte jeg at når saken her er såpass viktig at den trenger en stemme. Mm. Så da startet jeg legalisere cannabis i Norge da. Ja. Og ja, etter det så har jeg jobbet med det. Jeg bruker en 8-10 timer hver dag, faktisk. Veldig mye. Ja, det er det. Og å knytte opp et stort nettverk da, med folk som jobber med det samme, både her i Norge og i utlandet, mm. som da jobber for legalisering. Og deling av kunnskap om den planta. Ja. Og det var jo noe av det grunnen til at jeg tok kontakt med deg faktisk, er jo nettopp for jeg så hvordan du oppførte det i sosiale medier. For det er jo et følelsesbetent område, dette med legalisering og cannabis og sånne ting, og det er fortere til å la seg rive med, og jeg gjør det selv, jeg blir revig med, og lar følelsen ta overhånd, mens jeg ble litt interessert i deg da, på grunn av at du hadde en måte å uttale deg på som virket kunnskapsbasert og nøye gjennomtenkt da, selv om du hadde sterke meninger. Ja, jeg må jobbe med det litt selv også, og ta et lite steg tilbake,
å tenke gjennom den informasjonen jeg publiserer. For altså, folk vil jo lese det. Og det er en viktig sak, og da må den fremstå som ryddig og ordentlig, og få presentert den informasjonen på en måte som folk faktisk vil lese. Ja, for hvis den blir sint og havner i en evig lang krangel med noen som virkelig er fastlåst, så kommer det ingen vei allikevel. Det gjør det ikke. For å presentere den informasjonen riktig, om de ikke leser alt, om de ikke er enige også, så får de fortsatt den informasjonen. Ja, og det vil hjelpe saken på lang sikt. Ja, for å komme noen plass, så må vi kunne prate høyt om dette her uten at vi blir ravenes uvenner også. Ja, for det går ikke an å bli uvenn og skape større konflikt enn det er. Det går ikke an. Man heller prøve å bygge broer og møte folk litt på halvveien og søke etter forståelse. Ja, sånn at folk forstår litt av begge siden. Ja. Men hva er din opplevelse videre? Du sa du, i likhet med meg, du vokste opp i et møblert hjem med egentlig normal avstand til rusmidler og sånne ting. Og hva på en måte var reisa videre der? Jeg vet fra tidligere at du sa at du hadde vært inne i Nederland og sett litt hvordan ting fungerte der. Og der tror jeg at, bare så jeg har sagt, jeg er forholdsvis kunnskapsløs når det kommer til cannabis. Jeg er veldig god på å bruke store mengder med amfetamin, for det var jo mitt favoritt rusmiddel. Men for å forholde oss til de forskjellige rusmidler da, som vi kanskje også må gjøre når vi prater på cannabis, for at det er jo ikke likt noe annet rusmiddel enn cannabis, det er jo en plante som kan brukes medisinsk og det. Og hvordan er det andre land på en måte, hva er din oppfattelse av det, andre land, hvordan de ter seg, for jeg hører jo politikere og privatpersoner prate og sikte til andre land, hvordan de gjør det, at ting fungerer fint der, mens Norge er liksom litt bakpå og sier at nei, der er ikke vi helt enda. Ja, nei, jeg ser ut av, for jeg har bodd i Nederland, og der fungerer planter, altså, den har to funksjoner nedi der. Det er medisinplante og en turistmagnet. Ja, det er det. For den jevne, vanlige borgeren i Nederland, så er ikke cannabis en sak i det hele tatt. De bryr seg ikke. Du kan røyke på gata, sitter du på en kafé, så er det helt greit å ta opp en joint i stedet for å ta en halvliter. Det er det, og folk bryr seg ikke. Altså, du må respektere sånn som barn og familie. Ja, du satt deg ikke i en lekepark og røyker. Men om du tar deg en røyk på vei til butikken, det går helt fint. Ja. Og det er ikke noe sak nedi der. Altså, det er ikke noe politisk tema, det er ikke noe diskusjon. Altså, det, for en bruker da, så føler han seg helt normal. Han føler seg hjem når han kommer dit. Og jeg ser bruken i Nederland, den er lavere enn i Norge. Ja. Det er en. For det tar jo bort litt av det spenningsmomentet også. Altså, det er ikke ulovlig. Nei. Og da frister det litt mindre. Men hvordan er de tala der på, i forhold til smugling og innføring og sånne ting i Nederland? Har du noe tal på det? På en måte, har de sett ser du noen store forskjeller der? For jeg vet at noe av det de lurer på i Norge nå, liksom, det er jo, selv om vi legaliserer cannabis, så tror jo mange politikere jeg prater med at det har ingenting å si, da, for at folk kommer alltid til å søke ulovlige midler allikevel. Nei, det er ingen som gjør i Nederland. Det er det ikke. For det er billig, og det er tilgjengelig. Ja. Ja, og så utvalget, ikke minst. Når du kommer inn på en butikk der og skal kjøpe cannabis, så har du et bredt utvalg, og du har kunnskapsrike folk bak disken, og du vet innholdet som regel, så det er målt med profiler, og du ser om det er avfallsstoffer i det, du ser styrkegrad, og du får vite hvordan effekten gir. Så det er veldig mye tryggere å handle. Her i Norge så er det litt hit and miss. Altså, du må ta det du får. Ja, ikke sant? Til sammenligning med polet og alkohol, så får du kanskje ikke den ekspertisen i forhold til hvor sunt dette her kan være for deg på en flaske brennvin. Ja, helt klart. Helt klart, og det gjør jo da at du kan ta litt tryggere valg. Ja, og enda så raver ikke folk rundt huggerne som høner, altså går seg bort og blir psykotiske på gata og angriper folk og sånn som mange frykter det. Nei, det er mye roligere. Det er det. Ja, det er det. Ja.
Ja, er, det kanskje, er det kanskje den biten der som er litt skummel? Altså, for vi er jo forskjellige generasjoner. Altså, jeg hamner på en måte i den midtgenerasjonen hvor, hvor jeg ble skremt til å, til å ikke prøve. Da, da ble jeg heroinist, og det er hvis jeg prøvde meg på hasj, liksom. Og det funket jo til en viss grad, helt til jeg ble voksen, fikk prøvd og skjønt at dette her har jo ikke noe rot i virkeligheten i det hele tatt. Da gikk det opp et lite lys for meg, så jeg er en sånn overgangsgenerasjon da, hvor jeg har opplevd begge deler, men tror kanskje ikke at det kan være litt skummelt da, fordi både eldre og yngre da, som sitter på hver sin ytterpunkt her på en måte, og hører alle de der for og imot og pass deg, og noen sier at det ikke er så farlig, og ender ikke da opp som ungdom med å ville prøve selv for å finne ut av det? Ja. Hvis du ikke er riktig opplyst fra, fra starten av, liksom? Ja, riktig og gode opplysninger er god skadereduksjon. Mm. Altså, da vet du hva de forskjellige stoffene gjør. Men sånn som nå, så, så er alt sammen i den store samlebetegnelsen narkotika. Mm. Ja, og når du da prøver et av de stoffene, og skjønner det at det her er ganske greit det, er det da sant jeg har sagt om alt det andre? Mm. Altså, da skaper du en stor mistillit. Mm. Ja, det, sånn, ja. Har, sånn har jeg faktisk ikke tenkt på det, kanskje. At det er kanskje den viktigste veien videre, da. At du på en måte finner ut at informasjonen ikke stemmer, så du tror kanskje ikke noe på det hele. Nei, det blir, det, det blir et tillitsbrudd. Mm. Blir det. Ja, det er sant. Sånn som til meg også, så kom jo politiet mannsterk i gymsalen og hadde med seg en rusmisbruker som sto og fortalte hvor farlig og forferdelig det her var, og du blir avhengig og du dør nesten. Altså, det er nesten garanti for dødsfall hvis du begynner med narkotika. Ja, og den informasjonen viser jo at det var ikke helt riktig det. Nei. Og den type forebygging og skremme folk, du skremmer dem ikke bare. Du skremmer dem kanskje midlertidig bort fra narkotika. Helt enn noen prøver narkotika. Ja. Ja. Og da ramler korthuset. Da blir skaden egentlig større enn forebyggingen. Ja. Ja. Ja, det gjorde det i hvert fall det for min del. For jeg da hadde jo den samme opplevelsen på en måte da, med rusmidler. Jeg begynte jo på alkohol i en alder av 16 eller noe sånt. Ja. Og opplevde jo det som helt greit. Vart jo fullsjuk og jævlig og alt det andre som førte meg liksom, men brydde meg ikke så mye om det til sjuende og sist. Og det er der jeg tror de fleste havner da, når de prøver et rusmiddel liksom, at det, de negative konsekvenser blir ikke så store at det, ja, på en måte fratar deg muligheten til å ville prøve en gang eller ti til da. Nei. Det blir jo ofte sånn, for i de aller fleste tilfellene så går det bra å bruke narkotika. Men altså, selvfølgelig, det går ikke bra for alle, og noen klarer ikke å stoppe, men sånn er det med alkohol også. For de aller fleste i Norge så går det veldig fint å drikke alkohol. Mm. Men så er det også en gruppe som det rett og slett ikke går for, som ikke klarer å stoppe, som ikke vet når fasten er slutt. Mm. Ja, og dem går det galt for, og da kan vi ikke begynne å straffe dem. Det synes jeg ikke noe om. Nei, og dette der med straff da, det er jo også en ting som jeg også opplever å hamne litt sånn der mellom barken og veien på. For som jeg har jo tre lengre fengselsdommer bak meg i tre forskjellige fengsel i Norge. Og må jo være såpass ærlig å si da, at den straffa jeg fikk, uavhengig av hva det var for, første gangen jeg på en måte fikk straff, så var det jo for en kriminell overtredelse som var medvirkning til bilslakt. Hadde ikke noe med narkotika å gjøre i det hele tatt. Nei. Og ble straffet for det, og jeg skjønner jo at det må ha en konsekvens for den oppførselen jeg hadde på en måte og involveringen der. Sånn at jeg skjønte at jeg gikk inn i fengsel og tok den straffa, og forventet at når jeg hadde avkjent den straffa, så hadde jeg på en måte da mulighet til å komme tilbake til samfunnet, men sånn ble det jo ikke helt da, for jeg utviklet jo bare et enda større kriminellt nettverk, og fikk en god og hurtig skolering i rusmidler inne i fengsel. Ja, der får du kontakt da. Ja, og som Brummendør da, som var liksom vokst opp på at narkomane skulle ha deng, og det skulle støtes ut, og det, så følte jeg meg litt sånn splitt
smittet i den der første erfaringen med fengsel der, og, men jeg kom jo ut ganske så, hva skal jeg si, mørnet opp da, med tanken på at narkotika og, og rusmidler ikke var så ille da, på en måte, for der satt jo oppegående normale folk som, som hadde noe fornuftig å si, og i tillegg så, så var de jo de kule gutta som jeg måtte forholde meg til, på en måte, for å ha en ordentlig opplevelse da, i fengsel, eller et opphold. Ja. Så når jeg da kom inn på andre gang, som da var narkotikarelatert, så var jeg egentlig ferdig utlært, hadde fått de kontakter jeg trengte, og det var egentlig dannet det, den plattformen da, som var for at når jeg prøvde rusmiddel første gangen, så var ikke det, det steget så, så langt å ta da. Så, ja. Så straff har hatt litt sånn der backfiring-effekt på meg, altså det... ja. Ja, straff fungerer ikke, og de har ingen vitenskap til det, til å si det at straff fungerer, for det, det har ikke fungert for noen. Nei. Ikke i det hele tatt. Altså, og ta vet dem jo, altså, ta selv dem jo på barn, og barn med streng oppdragelse for eksempel, barna til presten og barna til politien, det de verste barna. Ja. Ja, ikke sant? Straff fungerer ikke. Det har aldri fungert. Inkludering, det fungerer. Og selvfølgelig må samfunnet sette en reaksjon når du gjør noe som går på bekostning av andre. Det har jo med at den andre parten skal følge rettferdighet. Men når du da bruker noe sånt som rusmiddel, så vil jo situasjonen være noe annet. For om det har utilsiktet konsekvenser, så vil det jo stort sett gå på brukeren. Mm. Det vil jo ikke ramme andre. Nei. Om noen sitter hjemme og tar en joint, så er ikke det det samme som vold på byen. Nei. Nei, det er den der diskusjonen kommer opp da, med at det, ja, men det er jo ulovlig, og det er litt og datt, og det er der vi kanskje må ta en grundig vurdering på hva som skal være lovlig og ikke, og hvordan vi på en måte har delt opp de forskjellige rusmidlene. Nå prater vi som sagt spesifikt på cannabis, og jeg og det heller jo mer og mer dit at det, vi i hvert fall må kanskje luke ut det da, som noe annet enn narkotika, hvis vi skal komme noen vei. Ja, ja, for det er et stort problem med cannabis. Altså, cannabis er jo det rusmidlet av alle illegale rusmidler som omsettes i størst grad. Mm. Men når du skal kjøpe cannabis, så er du jo allerede inn i et kriminelt marked. Og den samme selgeren selger jo alt den kan selge, for altså det er jo business 101. Mm. Og da har du ikke det skille mellom rusmidlene. Men hva med de som da sitter og sier at ja, men hva med signaler vi sender til barn og unge da, med å legalisere ting som er forbudt, liksom, hva skal vi si til dem? Det sitter jo, og spesielt kanskje på det politiske planet også, så er det litt sånn der, kanskje litt tungt å skulle på en måte svølge den biten da, hvis du på en måte har lagt det opp en partipolitisk retning da, det skal mye til for å endre den, tror jeg, og det er lettere å sitte i det trygge gamle og holde fast på det, kanskje. Men, ja. Og da kommer ofte det der med forebygging og signaler vi sender da. Hva er din tanke om å kunne få en bedre ruspolitikk, en rusreform, som ikke åpner opp for at barn og unge skal få feil signaler da, hvis du forstår hva jeg mener? Ja, nei, det er jo sånn som vi har gjort det med alkoholpolitikken i Norge, den er jo kjent verden over for å være veldig restriktiv. Altså, det er jo helt uforståelig for en tysker når han kommer til Norge og at polet er stengt. Mm. Altså, det skjer jo ikke i det landet, men det, sånn er det i Norge. Her er vi strengt på regulering, og det fungerer. Det vanskeligste rusmidlet for en 18-åring å få tak i dag, eller nei, 16-åring, det er flaskepils, for den er aldersgrense. Mm. Ja, sånn er det ikke med cannabis eller andre rusmidler. De kommer levert på døra så lenge du har penger. Det er ingen spørsmål. I det hele tatt. Kan du betale, så får du varene. Det spiller ingen rolle om du er 12 eller 20 år gammel. Jeg har penger og snap, så er problemet løst. Ja. Så aldersgrense og regulering og ikke minst kunnskap. Og så et skille mellom... For altså, det er jo et stort skille i det som er narkotika i dag. Det er jo stoffer med veldig høy skadepotensiale. Det er det, og så er det ting som ikke er farlige. De som er, hva skal jeg si, i kategorien tyngre brukere, de er jo helt klart, de har jo behov for sosiale tjenester. Mm. Det har de. Altså et samfunn som tar vare på dem, der de slipper å gå ut i elendighet, slipper å være i kriminalitet. Og så må vi også skille
mellom dem som rekreasjonsbrukere av milde stoffer, sånn som cannabis, for de kan handle ta på butikken med aldersgrense i stedet for på hjørnet bortpå her. Mm. Ja. Altså, tyngre brukere, de bør få sitt på statens regning i ordnet former uten behov for kriminalitet og alt av det. Og da, hvis man får rydda skilt den gruppa fra rekreasjonsbrukerne, så skaper man et skille. Mm. For ingen vil ha heroin på lokalbutikken, men vi vil ha cannabis. Mm. Ja. Så det, og ta er de fleste enige i prinsipp. Det er de. Altså, hold barn og unge unna narkotika, den kan vi være enige om. Mm. Alle sammen. Jeg som vil legalisere og vil ikke at barn skal springe rundt og kjøpe narkotika. Nei. Det målet er vi enige om. Mm. Men veien dit, den er omdiskutert. Jeg pratet med en annen politiker fra et parti som mente at hvis vi skal få til dette her, så må vi ta tak i hele greia. Det nytter ikke bare å gjøre litt her, litt der, for at det vil alltid da være noen som dett utenfor, eller ikke bli inkludert, eller altså, vi må ta tak i hele kaka samlet. Ja. Og jeg hadde en god og lang prat med han, og han var faktisk fra Rødt, så... Ja. Så vi står jo litt unna den i politikken, hvor vi på en måte føler det, men akkurat her er vi enige om en del ting, og det er det jeg tror at er mulig da, på tross og på tvers av politiske meninger, å kunne finne løsninger som er gode for alle, uansett parti. Og han sa at jeg tror på grunn av det som har skjedd, sa han, og dette her er jeg enig til, for så vidt, at det er på grunn av pandemi og på grunn av sosiale medier og den der hurtige overtagelse av barneoppdragelse som sosiale medier har fått da. Ja. Som igjen kanskje er et resultat av den dårlige økonomien i Norge nå, hvor hver fjerde nordmann må kjøpe mat på kjøpekort. Altså de betaler renter på mat i tillegg til økte skatter og avgifter. Og sånn. Og mange er jo aleneforeldre også. Ja. Og hvis en aleneforelder i dag da, som sitter med omsorgen for et par barn, skal ha to jobber, og i tillegg føre de gode samtaler over middagsbordet om kvelden, og ha kontroll på sosiale medier og spillverden og sånne ting, det har ikke sjans. Nei, det går ikke. Og det tror jeg skjedde så fort da, at det, selv om jeg er enig til FRP sin politikk, at friheten til å velge å ta egne både dårlige og gode valg, Det nå vil jeg også ha, men på grunn av det som har skjedd da, de siste årene, så tror jeg nesten at det her må det også legges til rette da, fra starten av et helt nytt system som er tilgjengelig for de som trenger det, når de trenger det. Og der kommer vi faktisk inn på helsetjenester og det med når du er på helsestasjon, før du blir foreldre, så får du en god del informasjon om hva livet kan bli, det som kan bli kastet på deg i livet, utfordringer med å bli foreldre og sånne ting. Her tror jeg også det må legges til nesten et helt nytt fag med rus og psykisk helse, forebyggende, at det er avstanden mellom et dårlig fungerende barnevern i dag kanskje må oppgraderes og utbedres, hvis ikke kanskje å skiftes ut, sånn at det foreldre da faktisk tør å ta kontakt når sånne ting skjer, at avstanden der blir mindre, sånn at de ikke blir redde for å bli tatt ifra barna og få politi på døra og alt dette, men at det, ok, barnet mitt har prøvd narkotika, hva gjør jeg nå? Jo, da er vi her for å hjelpe deg, støtte deg, informere deg, sånn at du kan ta de valgene på et mye bedre grunnlag. Samtidig som vi andre enda, da, som vi pratet på med de tyngre brukere, må gi dem på en måte kanskje muligheten til å få det de trenger av legen, sånn at de forholder seg i ro, og kanskje også klarer å ta imot hjelp, da, for at de senker skuldra litt og klarer å bruke tida si på selvarbeid, da, i motsetning til å ut og jakte og jage etter neste dose. Ja, jeg synes den må starte på nytt, og så treffe bredt, og inkludere alle. Mm. For det er som du sier, altså, det er bak enhver bruker, så er det et godt menneske. Ja, jeg mener. Vil noe vondt. Ja, jeg har enda ikke møtt en dårlig rusmisbruker. Altså, jeg har møtt en blakk rusmisbruker. Det kan være en kjip rusmisbruker, det. Men fortsatt, en blakk rusmisbruker, og han er god på bunn. Mm. Ja, og folk har lett for å glemme det. Ja, det er mennesker med de rette tilretteleggingene rundt, så kan alle lykkes. Mm. Og det må være målet, at folk skal lykkes. Det, og det som du sier
med barn og sånn, og når de havner utenfor. Da burde primære målet være hjelp i hjemme. Hva gjør vi for å løse denne situasjonen her på den beste mulige måten for alle involverte parter? Ja, og sånn som det er noe, altså, det er som du sier, ja, hvis barnet roter seg bort i rusmiddel, da vil du ikke kontakte hjelpeapparatet, for du vet hva det innebærer i dag. Det barnet forsvinner. Ja, det er jo, ja. Det er bare på papir egentlig. Hvis det, ja. I beste fall. Ja, ja. Så, og da han blir redd for å spørre om hjelp, nå straffer konsekvensen. Og det er jo ikke rart heller når du ser at det som skal hjelpe deg også, da, de sier, altså jeg har jo sett uttallige historier nå med filmer fra barnevernet som kommer inn i hjemmet, at folk røsker barna ut av armene på foreldre. Jeg leste den boka, jeg husker ikke hva det heter for noe, men på innsiden av barnevernet nå. Vet du hva, jeg fikk vondt i magen etter de historiene som blir fortært av en som faktisk har jobbet da, i barnevernet selv. For hvis du med tidlig intervensjon da, kan komme inn og hjelpe familien, som du sier, i hjemmet, og gi dem det rette verktøyet til å håndtere det selv, så sparer du samfunn og kommune og stat utrolig mye tid og penger da, med å gi dem de tingene de trenger. Men når du da hører at barnevernet kommer og røsker barna dine ut midt på natta og sånne ting, så tar du ikke den telefonen, da lar du det skure og gå i rett noen år da, før de eventuelt kommer av seg selv. Eller at de kommer av seg selv da, på grunn av at noen andre har meldt ifra. For det som vi var inne på i sted også, det med fengsel for voksne folk. Når du plasserer et barn i institusjon, så er jo det egentlig et fengsel for barn, og der vil de jo få opplæring i rusmiddelbruk der også, med andre som har den lignende type problematikk. Ja. Så det er ikke noe bedre for et barn å være i en institusjon enn det er for en voksen i fengsel. Fengsel er jo for så vidt en institusjon det også, for litt eldre folk. Så hjelp hjemme må være et primærmål der barn og unge er involvert i rusbruk. Det er bare å se på de tvillingene som tragisk omkom, og det vet du, i det nyhetsbildet nå, det er de som ble sendt rundt fra institusjon til institusjon, hvor de skulle ha ansvar for ting og tang, og som mora sier, de gikk bare veldig effektiv og god skole i hvordan de skulle bli narkomane. Rett og slett, kriminelle narkomane. Det er ikke noe unikt, tror jeg, den historien der, det er bare at den fikk et så tragisk utfall at den fikk fokus. Ja, så, ja. To jenter med spiseforstyrrelser, tunge narkomaner på kortet i barnevernet. Ja, det er helt ille. Det er helt forferdelig. Ja. Men for å gå litt tilbake til rusreformen, da, for at jeg prøver hver eneste dag å lese meg opp på hva egentlig den rusreformen er. Da. Jeg blir sittende 8 timer da, hver eneste dag i en eller annen slags diskusjon, eller hvor jeg havner der følelsen tar overhånd. Kan du fortelle litt rundt hva din jeg spør jo da, for at jeg så et innlegg på der du har skrevet at rusreformen ble som kjent nedstemt på Stortinget, ikke bare en gang, men 2 ganger. Og heldigvis for oss så avsa Høyesterett 3 dommer som i praksis avkriminaliserte bruk og besittelse, på tross av at det aldri ble en enighet om det på Stortinget. Ja, jeg kan si litt om det. Ja. For rusreformen, den er modellert etter Portugal sin modell. En velfungerende modell i Portugal, som virkelig snudde opp ned på ruspolitikken. Der. Så det er hentet fra en fornuftig erfaringsbasert kompetanse? Ja, okay. Erfaringsbasert fra Portugal. For de var høyt på overdosestatistikken, spesielt på tyngre stoff av dem. Og da lurte de på hvordan de skulle gjøre det, og da fant de ut at de avkriminaliserer for å senke terskelen for at folk skal oppsøke hjelp. Ja. Det var liksom formålet med det, og etter det så har de bygd opp sosiale tjenester der folk blir tatt imot med åpne armer og inn i et hjelpespor. Men den ble nedstemt. Sånn gikk jo det. Den fikk jo 2 runder faktisk på Stortinget. Mm. Ble avstemt begge ganger på tross av bred tverrpolitisk støtte, så kom den ikke gjennom. Nei. Men så kom da det de ikke forventet ut av ta. Høyesterett behandlet 3 saker, brukersaker, etterpå. Og de la til grunn det var enighet om på Stortinget. Hensiktsmessig å straffe tunge rusmisbrukere, det var det enighet om. Det var alle enige om, mer eller mindre.
Og da konkluderte de jo til det, og så la de terskelverdiene fra rusreformen da, til grunn med visse mengdebegrensninger på hva som går under privatbruk. For cannabis er det 15 gram. Mm. Og etter det da, så kom, ja, det må jeg ha med, i forbindelse med at rusreformen ble lagt frem, når den ble utredet, da skjedde en stor ting. Men NNPF, den mye omtalte politiorganisasjonen, de skrev et høringssvar til den rusreformen der. Der de klaget over at de kom til å bli fratatt de virkemidlene de hadde. Det høringssvaret, det medførte at Riksadvokaten gikk inn og så på de virkemidlene som politiet brukte, og fant ut at de aldri har vært lovlige i det hele tatt. Ja. Ja, så det ble et stort utfall av det høringsansvaret og behandlingen av riksreformen. Og så kom høyesterettssakene, som i praktisk, altså de facto, som de sier juridisk, avkriminalisert all bruk og besittelse av mindre mengder narkotika til eget bruk. Og etter de kom, så kom riksadvokaten på banen igjen med en ny påtaleinstruks, der det står at sånne saker ikke skal prioriteres i det hele tatt. Det skal vi se om jeg ser litt på den her nå. Ja, det står generelt sett at narkotika, det er ikke en politisak. Det havner nederst på prioriteringslista. Og det blir ikke noe bruk av tvangsmiddel, det er ikke noe mål å avdekke det. Det er saker som normalt fører til en påtaleunnlatelse, det skal ikke prioriteres. Nei. Og der er vi nå da i dag. Sånn som det er nå, så kan ikke politiet bruke tvangsmidler. Det kan de ikke. Og da er det veldig vanskelig for dem å avdekke bruk og besittelse i det hele tatt. Det er det. Da er de avhengig av at de ser synlig narkotika. Fra et brukerperspektiv, ja. Ja. For en bruker så er det veldig behagelig å være bruker i dag. Ja, ikke sant? Ja, du slipper å gå rundt med styggen på ryggen og bekymre deg for det du har i lomma. Men det er det som også er litt sånn skremmende da, for de voksne, kan vi si, som ikke har et rusproblem da, som har 7-4 jobb og som på en måte følger nyheten på TV og alt som skjer i verden der, at det her er forferdelig skummelt å la sånne som meg da, få lov til å fly rundt og ruse seg i sånn noe mer. Ja, og det er igjen, det bunner ut i mangel på kunnskap. Altså, hvis foreldrene leser opp på de forskjellige rusmidlene, både fordeler, ulemper, skadevirkninger, ansvarlig bruk og sette seg inn i det, sette seg ned rundt middagsbordet og får til en dialog med barna sine, så tar det mye av den skrekken bort. Altså at den skaper et samtaleklima for det hjemme, den kan si det, altså, for sånn er jo med alkohol også. Du vet jo gjerne at guttungen snikker med seg noen pils fra kjøleskapet. Har nok hent det. Ja, og det skjer de fleste foreldrene og andre venn med. Og den type ting, altså, og det går an til å snakke om det. Mm. Ja, hvis en 16-åring nå har drukket seg dritfull, så vet de fleste 16-åringer det at jeg kan ringe hjem. Jeg får kjeft for det. Mm. Det gjør jeg, men jeg kan ringe hjem. Og sånn er det ofte ikke med narkotika på grunn av at det er skummelt. Ja, og ulovlig da. Ja, og ulovlig. Mm. Så derfor så er det veldig viktig å ha en dialog om ta hjemme, som gjør det litt mindre skummelt. Og det som jeg var inne på i sted, altså det skulle selvfølgelig vært en regulering på å ta de sterke stoffene skilt fra de svake stoffene, og aldersgrenser og den type ting, men det ligger litt lenger frem. For å avhjelpe situasjonen akkurat nå, sånn som rettstilstanden er i Norge akkurat nå, der du mer eller mindre kan bruke så mye du vil, ja. Der er dialog viktig. Dialog og kunnskap. Ja. Utifra det du forklarte meg da, med reisa fra Portugal og hva som har skjedd i rettssystemet her, liksom på en måte med at dem gikk litt imot da, men at de faktisk, for de gikk jo litt imot, de bare fastslo noe som vi allerede visste. De satte retten sitt stempel på at vi har et lov til å trampe på menneskerettigheter, uansett hvor ulovlige ting er og hvor mye det brukes.
Ja. Og det må vi bare legge til grunn med en gang for alle, at det menneskerettigheter, det må vi følge og bør kanskje følge også for å få et bedre samfunn. Ja. Og da jo neste spørsmål mitt, det da egentlig den politiske og prosessen som egentlig har satt både politi og politikere I den klemma de nå da? Altså at de har rett og slett begynt å rote seg bort I sine egne... Ja, for altså har de innført den rusreformen? Hva hadde skjedd da? La oss ta en hypotese da. Så har det vært en veldig stor begrensning av den situasjonen vi I nå. Ja, for hva hadde skjedd da hvis den rusreformen hadde vært... Hva hadde det... Faktisk, hva hadde det gjort da? Hva hadde vi satt I med en slags regelverk da? Ja, hvis politiet da har tatt deg for rusmiddelbruk, så har de kunnet gi deg obligatorisk oppmøte I et nevn. Altså det snakk om at du må inn til en samtale med helse, der de kartlegger bruken din og om det en helserisiko for det. Og hvis det en helserisiko eller du har et problem, så vil du bli sendt I et hjelpespor. Ja. Hvis du ikke har et problem, så vil du fortsatt blir presentert god, nøytral informasjon om de rusmidlene og den livsstilen du lever, sånn at du forhåpentligvis kan ta litt sunnere valg og begrense deg. Men kan du da, ja. Hvis du ikke rusmisbruker, fortsatt dømmes da? Hvis du... Nei. Nei. Det kan du ikke, for heldigvis så grunnlovens ordlyd sånn, det står ikke at loven lik for alle, det står ganske greit forklart at alle lik for loven. Ja. Så det vil da si at hvis det sitter en heroinmisbruker på platta I Oslo med sprøyte I handa, ja, så han akkurat det samme menneske som han som sitter I fine dressen og baker brygge med litt bruspulver I nesa. Jeg mener jo det. Ja, det det samme menneske. Ja. Det det. Så, men det du sa der, altså den likte litt, for vi sier jo at loven lik for alle, men det altså feil. Det altså mennesker som lik for loven. Alle lik for loven, alle ja. Alle lik for loven. Ja, den likte jeg. Den vil vi ta tilbake et eierskap på. Ja, det skal ikke skilles mellom Kong Salomo og Jørgen Hattemaker. Nei, det er det samme menneske som står foran dommeren. Mm. Ja. Og det vet vi I hvert fall med sikkerhet, og spesielt det som har stått I den ene av loven nå, så vet jeg at jeg har ikke blitt behandlet som alle andre. Ja, for det kom en dom I lagmannsretten på ta som slo fast da. Mm. Det gjorde at sånn grunnloven, og den da, tok påtale og anka til høyesterett, og høyesterett kastet han, så det står. Mm. Ja, I rettspraksis så står det. Så der står det... alle lik for loven, og så går det heller ikke an å differensiere her, for altså det er jo veldig glidende, hvem som har rusmiddelbruk og hvem som ikke har det. Altså det finnes jo ikke en fast definisjon her. Nei. Altså de kan ikke si det at du bruker rusmiddel et visst antall ganger, og så du rusmisbruker. Altså det jo mange som kan bruke kokain I årevis, uten at det problem. Cannabis kan du bruke hele livet uten at det blir et problem. Alkohol, ja. Altså, det går ikke annet å sette en fast definisjon her. Det er juridisk umulig. Så Stortinget, altså de fikk ikke teta. For dere var det på følelser og prinsipper det gikk på. Mm. Altså, vi skal ikke legalisere narkotika, det farlig. Ja, avkriminalisering ikke bra, sender feil signal. Altså, det signalet de egentlig sendte med å stemme den rusreformen der, var at klar dere selv. Mm. Ja. Mm. Og det jo det som realiteten I dag. For nå det ingen som får straff, men det heller ingen som får hjelp. For det ble enighet om å opprette så nemnden I kommunen, det hjelpeapparatet. Det ble avsatt over 100 millioner til, så de opprettet I alle kommuner I hele landet. Men de helt ubrukt, for det finnes ikke noe regelverk som kan sende folk dit. Og så de opprettet med 100 millioner? De opprettet og eksisterer I enhver kommune. Men det ingen som blir sendt dit. Hvis du skal I det hjelpesporet der, så kan, politiet kan ikke sende deg dit. Men du må nødde å oppsøke det selv. Og det stopper litt opp. Ja. Nei, jeg var jo, ja, igjen da, med min erfaring på dette der, så var det jo håpløsheten og,
og trua, eller manglende trua på at jeg kunne leve et normalt og rusfritt liv da, når jeg først hadde blitt en avhengighetspersonlighet. Ja. Så var det liksom sånn at når jeg drakk, så var det sånn at jeg skulle aldri slutte å drekke. Jeg skulle aldri slutte å drekke, for at det ga meg så mye glede, og det ga meg så mye ro, og det, selv om det førte meg sin del dritt, så var gevinsten følelsesmessig mye større enn å skulle på en måte ta tak i utfordringen til tilbakeforliggende årsak, som faktisk gjorde at jeg hadde behovet for å ruse meg, da. Ja. Og hadde jeg fått hjelp da til å innsette det på tidligere tidspunkt, de ganger jeg ble arrestert for mistanke om kjøring i fylla, når jeg var ute og slåss i fylla, når jeg gjorde alle de tingene da, som følger på med et alkoholmisbruk, hadde noen bare sett at en fyr her, han trenger jo hjelp. Ja. Så er jeg nesten sikker på at dette her hadde vært mulig å gjort noe med på tidligere tidspunkt. Ja. Det var lenge før vi pratet på narkotika. Ja. Ja, folk må begynne å se han mann som trenger hjelp. Mm. De må slutte å se han mann som trenger straff. Mm. Og ja. kanskje, og i tillegg da, kanskje også klare å se noen tar seg en pils, en dram, og etter hvert nå kanskje også en joint, eller medisinsk cannabisbruk, ja. Uten å på en måte plasseres i bås da. Ja. At vi må, alle må være, alle er like, på en måte. Alle er like, ja. Og diskriminere folk på valg av rusmiddel, altså det er feil. Det meste vi har i oss i løpet av en dag, altså, kan jo tenke deg, hvis vi plutselig kriminaliserer kaffekoppen til folk, det ville ikke vært populært. Nei, nå er jo jeg både snuser og damper og da, i tillegg, sånn at jeg prøver å trappe ned, altså, men jeg er jo en avhengighetsperson enda, sånn at jeg liker å kunne velge de tingene som ikke er sunne for meg, så lenge de er lovlig, ikke sant? Jeg blir en dårligere person da, jeg skader jo ingen andre med dampingen min, for jeg gjør jo det ute, eller ja, jeg står ikke oppe på folk og gjør det, liksom. Så jeg føler jo at jeg vil ha den friheten da, til å velge de tingene ja, som jeg liker, uten at jeg ønsker å bli satt i bås for det. Men det har blitt mye større aksept i samfunnet, for NOVA leverte en rapport over til regjeringen tidligere i år, og den har kommet frem til det at 51% av befolkningen sier nei til straff. Mm. Det gjør de. Og da, det er bare 25% av Norges befolkning som faktisk sier ja. Ja, og men, da har ikke loven mye legitimitet igjen, altså. Nei, men jeg føler at de som faktisk mener da at straff, ja, så det her er jo igjen da, det er så mange veier til rom, men det er ganske sterke og personer i maktposisjon da, som har de meningen der, som kanskje representerer en større del av de som har beslutningsgrunnlag, eller makt. Og dem er veldig tydelige på at det med straff bør fortsette. Mens jeg mener at all handling som går utover andre må få en konsekvens, helt klart. Og igjen så er det definisjoner da, for overgrep, det er på barn, voldtekter, altså fysiske overgrep, alt dette her, det må straffes da. Det må straffes. Det er jeg helt fast bestemt på. Men jeg mener også da, at når den personen kommer utatt ifra den straffa, hvem er den personen da som skal bli naboen din? Ja. Hva har den straffa inneholdt? Ja. Med de seksualovergriper jeg har søtt i fengsel med, de har litt noe spesielt hyggelig i fengsel, de folka der, det kan jeg skrive ned på. De får dobbelt straff, for å si det sånn, inne i fengselen. De blir ikke pent behandlet, de får egne tider på kjøkkenet, korte vinduer hvor de får lov til å bevege seg i ganga av de andre innsatte. Men den personen der, når den kommer ut av samfunnet på et eller annet tidspunkt, blir ikke noe bedre av den behandlingen der. Jeg skjønner godt at det er lyst og lov og grunnlag for å behandle dem sånn, men hvis vi skal tenke litt lenger frem da, vi må hjelpe dem å bli bedre mennesker og se hva de har gjort da, hvis vi helt tatt skal kunne slippe dem ut av det samfunnet. Og det samme gjelder egentlig meg som narkoman nå. Hvis jeg da går i den livets harde skole da, opplæring i fengselet om at rus og sånn fungerer sånn og sånn, og det er bare å gjøre sånn og sånn, så går alt helt fint.
Er det den personen du vil ha ut av som nabo til lunga dine? Den personen jeg da, som kommer ut av og synes at det helt greit å kjøpe og selge narkotika og stjæle av sykene hver gang jeg skal på butikken og alt dette der? Ja. Det jo ikke det. Nei. Og hvis noen tror da at det, de måneder jeg har hatt i fengsel har vært noe som har gjort at jeg har sittet på sengekanten hver kveld liksom, og tenkt at uff, nå ble jeg tatt for narkotikabruk. Nå ble jeg tatt for kjøring i ruset tilstand, og nå sitter jeg i fengsel og må tenke meg om. Ja, nå kommer jeg ut som en bære person. Det er naivt å tro noe sånn. Vi trener, vi spiser, vi jobber, vi tar kurs, vi tar trøkkførerbevis, varmefagarbeider, sveisekurs, lakkeringskurs, og alt, og koster på oss mange hundre tusen i det løpet der, bare for å gå rett utatt og sette nåla i armen, eller pulver i nasen, eller et eller annet. Det er så bortkastet. Det er ingen arbeidstrening, ingen overgang, ingen oppfølging, ettervern, altså... Nei, ingenting. Ingenting. Og det har de satt opp bare for at det skal se fint ut på papiret. De kaller det rehabilitering. Ja. Men rehabilitering uten ettervern er jo ikke verdt en ting. Ingenting. Nei, ingenting. Og så, de må tenke litt lenger frem. Det må være et pakkeforløp her. Ja, for de personer som kommer ut av det fra fengsel rehabilitert etter dagens norm, det er de mennesker som hadde kommet ut av rehabilitert uansett. Den lille prosenten for at de lærte av det, men den er jo så liten, det er jo ikke den som er den største porsjonen som kommer ut av å fortsette fanskapet. Nei. Nei, det er ganske høy tilbakefallsrate i fengselen, og de fleste som er innom en gang, de kommer tilbake. Helt klart. Ja. Og det er jo, vet du, når du sender en rusmisbruker i fengsel, så er jo som regel ikke lange oppholdene han får. Det er jo som ofte snakker om måneder. Mm. Og da lærer jo det mennesket at det var kjipt, men da tåler jeg. Dette klarte jeg fint. Dette her gjør ikke noe med skjer en tur til, rett og slett. Ja. Altså, da har du tatt bort den skrekken nå. Ja, det var det første jeg tenkte etter min reise i fengselet. Det var jo masse folk som tok vare på meg og inkluderte meg og som var tøffe og kanskje folk jeg så opp til da, i det kriminelle miljøet etter hvert. Ja, for altså det er jo greie gutta der jo. Ja, for all det. Ja. Og ikke minst gode selgere. Altså, de har ikke gjort noe annet enn solgt hele livet sitt, så de er gode selgere, gode menneskekjennere. Om det er jeg som kommer inn døra der, eller om det er en politimann, eller en advokat, eller hvem som helst annet, så leser de mennesker, og de vet hvordan de skal tilpasse seg for å nå inn til den personen. Ja. Og utvide nettverket sitt. Ja. Jeg ble jo en av dem selv, så det var... Ja, det er så mot sin hensikt, det der. Og det er en del ting, en av de tingene jeg brenner for, da, altså, at vi må se nærmere på, da, politisk, at det... For det er ingenting som har føltes så mye som straff, i min reise i hvert fall, som den dagen jeg måtte ta imot hjelp og jobbe med meg selv. Det var noe av det tyngste jeg har måttet gjort, og det tok tid. Men hadde jeg fått den pakka tidlig og måtte jobbe med meg selv, da hadde jeg gjort alt jeg kunne for å slippe å innatt i fengselssystemet og gjøre den jobben en tur til. Jeg hadde heller gjort den ordentlig den første turen, for dette her hadde jeg ikke orket gjort flere turer, rett og slett. Så det er straff med mening. Ja, da sender folk til hjelpeapparatet er mye mer produktivt enn å sende dem i rettsvesenet også. Ja, jeg tror prosenten som da på en måte det utenfor den reisen har kjent å bli så liten og likevel at det kan vi håndtere. Nei, nå datte jeg litt ut her. Jeg blir veldig engasjert når jeg prater på dette her før. Det er en engasjerende sak, altså. Det er fort gjort å spore av. Det er det. Nei, det skulle ikke handle så mye om meg etter her, men jeg ser jo blant annet her at du skrev også i det samme innlegget da, at FRP ønsker å tiltrekke seg de dummeste blant Senterparti-velgerne med å være harde på kriminalitet. Ja, jeg skal si det at jeg har gått litt etter Fremskrittspartiet sine velgere i det siste. Ja, for Fremskrittspartiet, som folk flest kjenner det, det er et liberalt parti. De er rundt i kantene og grei. Og de har ikke særlig tru på forbud. Altså, lakkerispipa for eksempel var jo en stor sak ved Fremskrittspartiet. Forbud mot lakkerispipa, det kunne vi ikke ha i Norge. Mm. Sammen med vannskuter, segvei, altså, de vil gjøre livet enklere til folk. Mm. Når det kommer til cannabis,
dere kjip. Men ikke så kjip, altså. De sa ja til medisinsk cannabis. Det gjorde de når det var på avstemning nå i Stortinget. Ja. MDG leverte forslaget. Mm. Der var de med. Mm. Der var de med. Men de satt grenser på rekreasjonsbruk. Det gjorde de. Ja. Men Fremskrittspartiet er et parti som jeg går ut for at kan snu seg. Det tror jeg. Ja da. Ja da. Når de får tenkt seg om, så er det mange gamle liberale velgere i Fremskrittspartiet. Så, men det debattklimaet innen de partiene, det er litt shaky enda. For det er brukere av cannabis. Altså, jeg snakker med mange av dem i alle partier. Til og med i KRF, som sitter på telefonen med folk som sitter og tar seg en. Men altså, det er ikke klima for å ta opp saken innen de partiene i veldig mange partier. Nei. Men det begynner å åpne seg. Altså, som sagt, jeg er jo medlem i Venstre, og der er vi veldig liberale. Der kan vi si hva vi vil. Ja. Og så får folk si akkurat hva de vil tilbake, og det må vi tåle. Mm. Og sånn synes jeg det kan være i alle partier. Altså, det må være takhøyde til å si det han mener. Uten at den blir angrepet. Ja. Sagt imot, selvfølgelig. Det hører jeg med, for folk har forskjellige meninger. Men det kan ikke være 10 mann på en som går til angrep for at noen har en mening som skiller seg litt ut. Nei. Nei. Det må være et tålelig klima for å ta en diskusjon. Ja, det jeg digger med deg da, for at det, den korte tiden vi har på en måte kommunisert litt på sosiale medier, da, så har det vært en røddig linje liksom. Altså ja, det sterke meldinger både fra meg og fra deg, og vi har kanskje forskjellig politisk syn privat da, som går utenfor akkurat det som har med rus å gjøre. Men som erfaringskonsulenter da, fra en erfaringskonsulent til en annen, så klarer vi på en måte likevel å holde. Jeg synes vi klarer å holde en kanskje også mer ryddig diskusjon, da, at vi klarer å sitte og prate om at det er noe uten at du nå sitter og sier at vi i Venstre, vi er sånn og sånn. Altså her, vi klarer å prate på et menneskelig plan. Så, ja, vi må prøve å få til en dialog. Ja. Og se hva er vi enige om, det legger vi på bordet, og så får vi ta praten det vi ikke er helt enige og se hva vi kan få til. Mm. Altså, alle er tjent med en bred løsning. Altså, til og med de sterkeste motstandere synes jeg fortjener en plass rundt bordet. Ja, vi er helt avhengig til å ha alle synspunkter, mener jeg da, for at det ikke bare for saken sin del, men for at det også skal bli bedre i vurderingen min også. Og det er noe av grunnen, for jeg vurderte jo Venstre, altså jeg tenkte at vi skal melde meg inn i Venstre, for de følger en veldig liberal politikk, men der følte jeg at for min personlige reise og min personlige erfaring gjorde at her føler jeg at det blir litt fremoverlent i forhold til hva jeg føler er komfortabelt. Jeg synes det er mer behagelig for min personlige reise og grunn å sitte litt forsiktig og prøve seg frem, for jeg har ikke den erfaringen som du har. Nei. Og da er det nettopp det som gjør at jeg på en måte velger et parti da, som jeg føler at, ok, dette her er de saker jeg ser er viktige for meg, som i en alder av 45 år faktisk kan ha tid og mulighet til å påvirke, eller som kan hjelpe min sak, og som kanskje også går begge veier da, i partiet. Og det har jeg opplevd med FRP, og jeg forstår godt at de på Venstre har avstand til FRP og omvendt og alt dette her, men hvis vi går for det du sa da, at hvis alle vil alles beste. Ja. Ikke sant? Hvis alle vil alles beste, at vi har det som utgangspunkt, og så hvordan skal vi komme dit da? Uten å bli kavanes uenige og lage ting verre. Som den rusdiskusjonen som pågår nå, som faktisk har gjort at det er brukere og ungdommen som er tapere. Ja, det er det. Det er det, ja. Og dem som har beslutningsmyndigheter her og kan påvirke, altså de må sette seg rundt samme bord, mm. Og møtes på samme nivå. Altså, vi må snakke om det. Ja, for mitt område er jo så snevert, ikke sant? Det, for dem som hører på ser ut, og nå prøver jeg å signalisere med fingre her, da, at min ekspertise, den er sånn knapt nå 7, her er jeg god. All annen informasjon er vi nødt til å hente fra andre kunnskapsbaserte plasser, med erfaring og fag, hånd i hånd. Ja. Da må de inviteres inn og ikke skyves bort, mener jeg, for at vi skal kunne finne løsningen. For ingen sitter på fasiten i dag, tror jeg. Jeg tror at det finnes ingen fasit som er for alle, men vi må finne den som er best for de fleste i hvert fall.
Ja, og så må man i hvert fall inkludere brukerne for å utarbeide ruspolitikk uten å høre på dem som faktisk bruker rusmiddel. Ja. Altså, det kommer det ingen vei med. Nei, det jo en, og det noen ting som vi i Fremskrittspartiet lokalt her da, ble veldig tatt imot på og sa at, vet du hva, de sa det rett ut, vi trenger en sånn som deg i partiet her, sånn at vi får erfaringskompetanse og fatte grunnlag på, og det derfor jeg synes at Fremskrittspartiet var det riktige valget for meg nå, for at, og nettopp for den grunn, og de så meg da, for den kunnskapen jeg hadde. Og et parti som har evnen til å gjøre det og endre så tett opp mot et valgprogram og gjøre små justeringer de kan jeg samarbeide med de trenger ikke nødvendigvis å være enige i alt med for at resten blir politikk på en måte og sånn er det for det som jeg sa altså, det finnes brukere av rusmiddel i alle partier det gjør det. Og da må man lytte til dem og tilrettelegge for at alle blir hørt. Det vil være nøkkelen på å ta. Og selvfølgelig så må man bli hørt dem som ikke er enige også. De er like viktige oppi ta dem også. Ja, klart. Men det må være grunnlag for å danne en felles enighet. Ikke bare innad i partiene, men også tverrpolitisk. Mm. Hva kan vi samles om? Mm. Ja, og så får vi jobbe utifra det. Og en annen ting også som jeg tenker på når du sier det, er faktisk den der biten som går igjen over hele linja, at det, når et parti da endrer retning da, så er det en sånn der folk med mennesker som får så stor plass i sosiale medier, som da skal tilbake at 4 til 8 år og sier, ja, men dere var jo med og gjorde dette, denne ugangen her, og nå skal dere plutselig endre. Altså, kan det ikke bare slutte, tenker jeg da? Det kommer ikke fremover med å ha fokus bakover. Ja, det går noe å kaste et blikk bakover og så, ja, det mente vi da. Nå ser vi at ting har endret seg, eller vi har fått en annen forståelse for ting, og nå ser vi at det er fornuftig å endre seg. Ferdig prate. Vi må se fremover. Ja, for altså, da ser vi i Venstre, for når straffelovkommisjonen kom i 2002, så foreslo den å avkriminalisere all bruk og besittelse, og da er vi tilbake i 2002. Mm. Da var det en Odd Einar Dørum fra Venstre. Han sa tvert nei, han tenkte seg ikke om en gang. Okay. Venstre var enig, og det var resten av regjeringen, og det var en ikke-sak. Det var en bred politisk enighet om det, det var ingen som protestert. Det var i 2002. Mm. Da sa Venstre nei. Det går an å ta feil. Mm. Ja, sånn er det. Venstre har sagt nei dem også, men de har tenkt seg om, og de har gått videre fra det standpunktet, og sett på kunnskapen vi har, og erfaringene fra andre land, og kommet frem til det vi foreslår i dag, da, som er legalisering. Mm. Ja, og avkriminalisering, og rusreformen, og den humane politikken vi har kommet frem til. Og nå skal det også sies da, det må jeg bare passe på å få sagt også, at jeg er kun medlem i FRP. Medlem som en erfaringskonsulent med mine erfaringer, sånn at jeg uttaler meg ikke politisk i denne podcasten her, bare så det er sagt, det vil jeg gjerne ha på det rene, sånn at det... Men, ja, det må jeg understreke, og det er mine personlige meninger. Ja, så det her er rent personlig, men at vi synser om de politiske tingene og enigheter og uenigheter vi har da. Så det er rent personlig plan denne podcasten her er på, bare så det er sagt. Ja. Men da må profilere Venstre. Det er lov, du får... Det må jeg, for vi har vært flinke til å snakke den her. Det er lov. Ja da. Men i forhold til... jeg kommer stadig tilbake at... Eller jeg vil først nevne en ting. Du var inne på det med spørreundersøkelser, hvor 51% faktisk sett... Nei til straff. Jeg så en spørreundersøkelse her om dagen som spørte om cannabis burde bli legalisert. Ja. Hvor faktisk 71%, tror jeg faktisk, nå så ikke jeg hvor mange da som hadde deltatt på den. Ja. Men den hadde jo låget ut et par dager, hvor 71% faktisk mente at det burde legaliseres. Ja. Har du sett noen målinger på det? Ja, det ligger fra høyt på 60-tallet og helt til lavt på 80-tallet. Okay. Så det svinger litt der. Hvor mange er da spurt, hvis har dere sett det? Hvor mange som da er deltatt på den?
det varierer ofte, så det, gjennomsnittet har jeg sett ligger på rundt en 4000 svar. Ja. Ja, men også opp mot 10.000, og da spør de tilfeldig. Mm. Det gjør de. Når de ringer rundt, så spør de tilfeldig. Men nettaviser, for eksempel, og sånne ting, de vil få et litt høyere resultat enn det som er realiteten. For altså, når du ser overskriften og klikker deg inn og stemmer der, så er det for at du er engasjert. Mm. Så han må... De mest troverdige målingene er de som er tatt opp på telefon, for det ringer de tilfeldige. Og der... Altså, mange i gata. Ja, ja, og der ligger prosenten cirka på... Da nærmer han seg 70 der opp fra... Skal vi se om jeg har noe... På 60, på midten på 60-tallet, da. Ja, høy 60. Ja. Høy 60. Mm. Og opp mot 75. Mm. Ja, og på telefonintervju. Men vil dette her da egentlig, med det vi har pratet på frem til nå, vil dette her egentlig da danne et litt sånn realistisk bilde på at cannabis antageligvis din nærmeste fremtid kommer til å bli legalisert eller få ja. En plass i det norske samfunnet? Cannabis blir legalisert i Norge. Ja. Det er ingen tvil om det, for altså naboland og sånn, der går jo debatten for fullt, og store land som Tyskland har jo vedtatt legalisering, så det kommer hit også i løpet av få års tid regner jeg med. Ja. Sånn som det ser ut nå, så må det et regjeringsskifte til. Ligger an til det, ja, for Senterpartiet har ikke lyst til å snu. Nei. Nei, Arbeiderpartiet, de står på stedet hvil. Der kan det gå litt både og, men vi må ha et regjeringsskifte til der. Mm. Og da er det muligheter. For ja. Det er en så stor industri da, og så mye penger og markedskrefter som ligger bak, at det vil presse gjennom uansett. Så hvordan da, det store spørsmålet er hva Norge gjør med det, hvordan vi håndterer det, om det blir en restriktiv løsning som vinmonopolet, eller om det blir fritt framfor alt, åpne butikker, eller at de rett og slett bare stryker paragrafen som de gjorde i Thailand. Ok. Ja, Thailand, så bare strøk de cannabis fra narkotikalista, og så var jeg fritt frem, så det selges det på kioska. Jeg kjenner at jeg blir litt usikker når det blir så brutalt. Jeg er nok vært såpass gammel og forsiktig at jeg synes det føles litt tryggere å prøve seg frem, da, kjenner jeg. Men det er nok kanskje ja. Også uvitenen min da, at jeg ikke har kanskje lest de dokumenter og forskningsrapporter, og jeg har heller ikke kapasitet til å gjøre det og forstå det helt, så jeg, det tror jeg. Men så jeg går nok heller for de løsninger som på en måte kanskje kan prøves da, som er minst jobb med og som minst risiko med kanskje, sånn som forskningsbasert medisinsk bruk og sånne ting, for jeg har jo kreft i familien. Jeg har mistet mange familiemedlemmer på grunn av kreft, og har kreft i familien nå. Og så tanta mi blant annet da. Fikk muligheten til å kunne prøve cannabis mot smerter og sånn. Ja, det var vel kanskje ikke lovlig, men hun fikk i hvert fall muligheten til det. Ja. Og når du da opplever noe sånn tett på kroppen, så føler jeg det kanskje du blir litt mer liberal da, når det er du, ja. og så som igjen da, tar meg tilbake til den der medisinske biten nå, og klarer å hekte det over på min egen erfaring også, ikke sant, at det er rus er årens sykdom, ikke sant, ja. Sånn at jeg klarer å se hele linja på en måte, du skal kunne slippe, jeg skulle ønske at du skulle slippe å få kreft i familien og se hva smertelindring faktisk betyr for noen, for at du skal skjønne at rus også er en sykdom som innebærer mye smerte for både pårørende og den det gjelder. Ja. Så jeg er nok litt mer restriktiv, men og har jo lyst til å bare si at la alle få alt de trenger for å få et bedre liv. Ja. Men gjerne litt rødde i former da. Ja, og... Det vil jo selvfølgelig bli en norsk standard på å ta, og vi er jo kjent for å være ganske restriktive her i Norge. Mm. Det er vi, så jeg tror ikke det blir noe frislipp som mange roper høyt om, nei. Men, men når vi da kommer dit, da, som du sier, at cannabis da blir, ok, cannabis blir tatt ut fra narkotikalista som et helt eget bruksområde,
Resten, la oss si at alt andre er narkotika da, bare for å for rydde unna. Ja. Ja, men cannabis. Ja. Og da ser jeg, og du skrev i innlegget her at det er et marked, det er markedet som vi kjenner i dag som er frislippen. Cannabis selges på hvert eneste gategjørn over hele landet til alle døgnets tider uten at man helt vet hva man får, hva som blir tilbudt av andre stoffer eller til hvem det selges. 200-lappen fungerer som eneste form for legitimasjon i dagens marked. Har du 200 kroner, så spiller det ingen rolle om du er 12 eller 20 år gammel. Og ja. Det som jeg tenker kan være bra da, for norsk næringsliv eventuelt, da, det er arbeidsplassene og det som cannabisindustrien eventuelt kan ja, få. Ja, det vil jo generere enorme summer med penger, for eksempel til landbruket. Jeg tenker bare utendørs, en eneste kvadratmeter med cannabisplanter utendørs på en bondegård, det er 17 000 kroner i lønnsvekst i året. Mm. Ja, og da, hvis bonden da begynner å regne på hvor mange ledige kvadratmeter han har, så skjønner han fort at han blir rik. Og vil ikke en sånn en industri, eller sånn en produksjon, og skapt strengere reguleringslover også, som hadde gjort at dette her hadde foregått i rødde former? Ja. Altså, har vi fått en lokal produksjon, så har det vært veldig fint for landbruket. Og så har vi kunnet ha egne butikker på det, for jeg vil ikke ha cannabis på Vinmonopolet. Det synes jeg ikke at det hører sammen med alkohol. Okay. Det synes jeg ikke, men jeg synes at vi kunne ha egne, ganske nøytrale butikker på det, der de selger cannabis. Med krav om kunnskap til dem som selger, og at det er testet, og at det er rent, det er skikkelig, du vet hva det inneholder, du vet hvilken effekt du kan forvente, og du får god rådgivning når du kjøper det. Mm. Altså, du handler med fagfolk. Mm. Altså, som hvis du går på Vinmonopolet og sier at du skal ha en fin vin til skalldyr, ja, da får du noe som passer. Går du til en cannabisbutikk, og så sier du det at du har søvnvansker, eller ryggplager, eller angst, eller hva det nå er, så får du noe som passer til det, og ikke noe som er helt bomskudd. Mm. Nei, det er vel, det må jeg bare si meg enig med deg i, faktisk, at akkurat på den biten med smerter og angst og sånne ting, jeg har opplevd alt dette der, jeg har store smerter i hele kroppen, bare det å sitte her nå en time med deg liksom, så renner svettet ned over ryggen på grunn av nervesmerter og noe. Jeg vet jo at riktig cannabisolje eller sånne ting i utlandet faktisk kunne hjelpe meg med det, for jeg har pratet med folk som har lignende skader som meg og det, som sier at de er ikke på smertestien, de er ikke på morfin lenger, de drøpper litt på tunga eller spiser det i form av noe andre ting og lever så å si smertefritt uten medikamenter. Og der må jeg si at som tidlig rusavhengig da, så føler jeg at det er også en litt sånn skummel ting å skal si høyt da, at jeg kunne tenkt meg å ha muligheten til å bruke det som faktisk hjelper meg, uten at jeg føler meg som narkoman da. Ja. Sånn at jeg føler, det er litt der tror jeg restriktiviteten min kommer inn, på grunn av erfaringen min, at jeg har nesten ikke lov til å ønske meg et smertefritt liv med de tingene jeg trenger for at det er narkotika. Ja, du blir møtt den stigmatiseringen, for altså det eneste en vanlig lege tenker da, at han spør etter narkotika. Mm. Han spør ikke etter smertelidring, han spør etter narkotika. Det som regel er det de tenker. Men de tenker ikke over det at cannabis, jeg la ut en artikkel de tar, det er 30 ganger mer effektivt enn vanlige smertestillende. Og det er på lik linje med opiata uten den samme avhengighetsrisikoen. Mm. Hvis du går langvarig bruk på cannabis nå, det har jeg prøvd for så vidt, og når du da går tom, da får du 3 kjipe dager. Mm. Ja, og det er kjipt å gå tom. Ja. Men ikke noe verre enn det. Nei. Men hvis du eksempelvis har gått lenge på opiata og kuttet ut det, da er det litt verre altså. Nå har jeg aldri vært avhengig av opiater, men jeg har vært avhengig av Paragin Forte, og spiste 12 om dagen på grunn av at jeg hadde ischias nerve i klem. Og jeg kan bare si at de 3 dager jeg hadde etter jeg bråsluttet med det, jeg var sikker på at jeg skulle dø. Altså det er det verste krampene og smertene jeg har kjent, og jeg har fløget i et miljø hvor mennesker som var avhengig av heroin da, både bæsja seg ut og kastet opp, og det er når de ikke fikk heroinet sitt,
Så, ja. Og det nok 100 ganger verre enn den reisen jeg opplevde I tillegg, ja. Så det må sjås og oppleves, tror jeg, før du skjønner hvor farlig til og med legemidler kan være for deg, altså, for ja. Det helt vilt. Nei, men jeg føler at vi har kommet ganske langt I praten vår, sier. Ja da. Det noen andre ting du tenker at vi burde ha vært gjennom på tampen? Nei, hva skal jeg si? Altså... Det ikke så mye å si, Anne, at det en fin tid å være cannabisbruker på. Det en fin tid. Det det. Det det, altså. Det liberalt nå, altså. Ja. Mm. Det fritt, men vi etterspør det, vi som bruker det, altså, mer regulering. Vi vil ha det I ordnet forhold. Ja. Det vil være målet fremover, ja. For altså, nå har vi lagt den straffepolitikken bak oss. Tvangsmidlene kommer ikke tilbake. Straffa kommer ikke tilbake. Så det store ubesvarte spørsmålet her hva gjør vi videre? Og dere alle parti med alle meninger hjertelig velkommen til å være med I debatten. Og alle sammen vil bli møtt på en saklig, god og forståelsesfull måte. Mm. Ja, for målet om å være snill og grei med folk, det vi enige om. Mm. Ja. Nei, men da sier jeg bare tusen hjertelig takk for at du ville komme og dele dine erfaringer og ikke minst kunnskap om et såpass viktig tema. Jeg alltid like glad da når jeg møter mennesker som har røddige meninger og tanker om ting og som klarer å organisere meninger og ord på en sånn måte at det kommer lett oppfattelig ut. For jeg tror mye av den kunnskapen som vi prøver på en måte å dele såpass åpent her, da, at vi skal prøve å ikke legge noe lokk på alt av meninger og følelser. Vi vil gjerne bare si det vi tenker å føle, og så må folk gjøre seg opp I mening selv, og det tror jeg vi har fått til. For uansett så vil det være folk som uenige om hvordan ting skal gjøres. Men jeg tror de fleste enige om at det mennesket som må komme først da. Ja, og så vil jeg legge til det at hvis folk har spørsmål om cannabis, enten om bruk, hva planta næringslivet, alle mulige tekniske spørsmål, juridiske spørsmål, absolutt alt, så de velkommen til å sende inn spørsmål til meg, så vil de bli besvart så langt de har kapasitet. Ja, for at legalisere cannabis I Norge-gruppa, som du sa innledningsvis her, det jo ikke ute etter å rekruttere brukere til å bruke cannabis, det jo ute etter å informere sånn at folk kan gjøre riktig valg. Informere om cannabis, ja. Så det I seg selv jo kanskje også forebyggende hvis ungdom som på en måte sitter nå og lurer på ting, på en måte kan ta kontakt med deg og få et voksent og røddig svar på ting som basert på kunnskaper og erfaringer da. Som igjen kanskje både forebyggende og ikke minst bidrar til tryggere valg. Da. Ja, ansvarlig bruk. Mm. Det går for alt han har I seg. Men vi må bare avslutningsvis si at det, men enn så lenge så er det noe forbudt, det ikke det? Hæ? Men enn så lenge så det noe vel forbudt, sier jeg. Ja, I teorien. Ja, I teorien, men ikke i juridisk praksis. Nei. Hvis jeg går rundt med den her, og det lukter litt rart av den, så lukter det litt rart av en. Ingen kan bevise hvorfor det lukter rart av en, uten å bruke tvangsmiddel. Nei. Og kommer det til noe videre behandling oppi systemet, så vil rettsvesenet rett og slett bare avvise det. Det vil de. I dag, hvis du blir tatt med en sånn på gata, det ikke sånn at det nesten da lønner seg for det, om du ikke har et rusproblem, og faktisk si at du har et rusproblem for å slippe... Ja. Og det jo også litt sånn feil bit da, hvis vi skal... Det blir litt feil, ja, for altså, det blir jo øke stigmatiseringen. Ja, for de fleste som prøver cannabis, altså det 1,5 millioner innbyggere I Norge som har prøvd cannabis, ja. Og så mange rusmisbrukere finnes ikke. Nei, det gjør det ikke. Siste halvåret så det nesten 300 000 som oppgir å ha røyka cannabis. Mm. Så... Er det til 2,5 tusen cirka registrerte tungt misbrukere I Norge, hvis vi regner alle rusmidler som ulovlige? Det vet nok du bedre enn meg. Nei, du sa det med litt av klippet salt, men jeg tror det sånn, sist jeg sjekket I hvert fall, det mulig at jeg har forandret seg litt, men jeg tror det var cirka 2,5-3 tusen som var registrerte tungt rusmisbrukere, og det nok flere som ikke registrert, men det I hvert fall det de har registrert, da, som på en måte som tallet som de går ut ifra da. Ja, hvis man da legger til grunn at det 1,5 millioner som har prøvd cannabis, så risikoen veldig liten for å bli
havner uføre av det. Og det nok mange på alkohol også sikkert som ikke har regnet med der. Alkohol utgjør en stor del av det, ja. Det gjør det nok, dessverre. Ja. Nei, men tusen, tusen hjertelig takk. Da vil jeg bare oppfordre de som lytter til dette her og gjøre seg opp sine egne meninger på de grunnlager som tar erfaringer som vi har delt. Håper at de får noe fornuftig ut av det. Ja, og takk for at jeg fikk være med. Tusen hjertelig takk for at du ville være med. Vil jeg oppfordre dem som trykker seg inn på podcasten din på cannabis og også ta en titt på de andre, for altså, de var ryddig og skikkelig og berører viktige tema som alle bør få med seg. Tusen, tusen hjertelig takk for det. Det setter veldig stor pris på å høre. Det er vi prøver på, at alle skal ha en stemme her. Ja, alle vil bli hørt. Ja, så da, og hvis dere ikke vil vete mer om Tommy her og hva han driver med, så skal jeg legge lenker til deg i tekstene under her, så dere kan klikke inn og finne både siden og så... Og der han befinner seg da på sosiale medier. Ja, tusen takk. Ja, takk skal du ha. Da snakkes vi. Det gjør vi. Ha det bra. Hei, hei.